å si litt om nedfor-tafel-regler og The World Tafel Federation og Nielsen.dk, der mange folk spiller online. Fordi de tingene er koblet tett sammen. Som dere har hørt, ja, det er mange varianter av nedfor-tafel, det er mange forskjellige historiske kilder. Jeg tror, kan vi gå over til en live-kamera der? Her på bordet her ser dere at vi har det brettspillet vi skal spille, som er 11 ganger 11 ruter. Det finnes også bitte små varianter. 13 ganger 13, som vi fant i Gokstad, og helt opp den sværingen her. Og det skaper et problem. Vi har mange varianter, sånn naturlige varianter. Vi har funnet så mange forskjellige brettrester som viser at jo, det var 7 ganger 7, og det var 9 ganger 9, og det var 13 ganger 13, og så videre. Er det samme spill? Jeg liker å kalle det for taffelfamilien, fordi vi ser at de er i slekt. Og så er det de historiske kildene som forteller ikke alt. Og da må vi rett og slett prøve å fylle inn med noen andre regler for å få det til å fungere. Og det skaper det man kan kalle for kunstige varianter. Og vi ender opp med ikke hundrevis av varianter, men mer enn 20, vil jeg si. Og det fører til et problem. Når man skal spille nedfor-tafel med en annen, hvis man treffer for eksempel på en vikingfestival, da er det ofte nedfor-tafelspillere. Det er veldig sjelden at folk har det samme regler. Og det er et problem, fordi da må man bli enige om okay, hvordan skal vi spille, hvordan spiller du, og så er det alltid en som har en ulempe, fordi de spiller med nye regler. Og det minnet meg om The Football Association, fordi fotball hadde det samme problem. Frem til 1863 så var det ingen regelsett. Ingen ble enige om det. Og hvis en bylag traff en annen bylag, så var det noen som brukte hendene, noen som brukte føtter, det var andre som brukte begge deler. Og da var det veldig, du kan si at det var sånn heated debate, diskusjon hver gang de traff. Det var ikke så mye fotball. Så de slo seg sammen, omtrent 10 lag, så ok, nå nok er nok. Nå skal vi bli enige om reglene. Og da dannet de The Football Association, de ble enige om de reglene. Og derfra ut så ble fotball det mest populære sport som finnes. Fordi plutselig var det mulig ikke bare å spille mellom forskjellige byer. Du kunne treffe folk på gate og spille. Forskjellige land kunne spille mot hverandre. Så var det plutselig verdensmesterskap som var mulig. Og jeg så for meg, ok, vi har det samme problem, og dermed med noen andre dannet vi The World Tafel Federation for å si, jo, vi erkjenner av disse forskjellige varianter, vi gjør det, og vi oppmuntrer alle. Men nå må vi bli enige om noen konkurranseregler. Nå har vi en VM, og vi har hatt en VM i hvert fall 7 år. Vi spiller mange andre varianter, men tanken var at hvis alle kan VM-reglene, så har vi en sjanse å bare treffe folk som kan litt om nedfor-tafel, sette oss ned og bare spille. Da har en modern brettspill en mulighet til å blomstre, og ikke bare være en historisk nysgjerrighet, som det ofte er. Som sagt, det dukker opp ofte på vikingfestivaler. Jeg vil regne med at det er mange folk her som er i bunn interessert i vikingtid. Men rekk opp håndene hvis dere hadde hørt om nedfor-tafel før denne arrangement. Noen hender. Og så rekk opp hendene hvis du har spilt det. Ja, ok, det er det samme. Men jeg vil fortsatt gjette at hvis vi plukket 2 tilfeldig, at de ikke kunne spille sammen uten en lang diskusjon om ja, hva gjør du med hjørnene da? Skal vi ut til kanten, eller skal vi ut til hjørnet? Da er det viktig å si, ok, da jeg flyttet til Norge for 13 år siden, jeg hadde allerede spilt nedfor-tafel i 15 år, så jeg har spilt i 28 år.
For meg var det Nefertafel først som brettspill, og så kom Skandinavia og vikingtid og vikingene og alt det. Så for meg er dette et brettspill. Og for meg det spiller ikke en rolle om vikingtid. Så problemet er å finne motstander. Og da oppdaget jeg ågenilsen.dk. Og det er en kar i Danmark som han er så lidenskapelig om Nefertafel. Han har laget et nettsted der folk kan spille mot hverandre. Ikke mot datamaskin, mot andre mennesker. Og han er veldig opptatt av å få reglene riktig. Og vi begynte å jobbe sammen. Og det som skjer der, er at hvis noen kommer inn med nye regler, ok, sier vi, da har vi en ny variant. Og da tester vi den varianten, men ikke med bare et par runder. Vi setter opp turneringer. Og den databasen der nå har flere 10 000 spill i arkivet. Så vi tester dem, fordi her er problemet. Du har alltid dobbelt så mange brikker på den ene side enn den andre. Så det er i bunnen en veldig ubalansert spill. Så det er ofte at man spiller nybegynnere spiller, og ja, det er ofte kongen som kommer ut veldig lett. Ok, det må være noe galt med reglene. Men det er ikke det. Det er bare at man har ikke spilt nok. Man må få inn de taktikkene. Og det fant vi ut. Hvis man spiller nok spill med nok spillere, så begynner vi å se hva den balanse egentlig er. Dermed har vi droppet noen varianter, fordi de bare funker ikke. Og så andre som har overlevd den prosessen. Og det er fortsatt veldig mange varianter. Men så har vi København-regler, og det er VM. Vi også fant ut at de reglene som Linnaeus skrev ned, de er innmari bra faktisk. De trenger ikke noe justering i det hele tatt, og de kan spilles på alle brettstørrelser, så lenge man tar kongen ut til kanten. Og det kaller vi for historiske Nefertafel nå. Det inkluderer tablet, som han skrev ned. Og de er innmari bra regler. Da må jeg begynne å fortelle dere litt om hvordan spiller vi Copenhagen Rules med København. Det er en veldig tilfredsstillende moderne brettspill. Den historiske Nefertafel som vi også spiller, som er basert på tablet. Den er veldig kul brettspill. Jeg oppfatter det som et puslespill noen ganger. Men det opplever jeg aldri når jeg spiller Copenhagen Rules. Den blir et slagfelt i hodet mitt. Så jeg skulle bare la disse stå, så dere kan se. De bitte små 7x7 fra Skottland og Irland. Den svaring fra det manus fra middelalderen. Så dette er ikke hele familien, det er enda flere. Men nå skal jeg fjerne de, slik at jeg kan sette meg ned og vise reglene. Nefertafel. Copenhagen Rules. Det første ting å vite er at det er helt forskjellige mål, de hvite og de svarte. De hvite har kongen. Kongen skal ut til en av de 4 hjørnene. De svarte skal fange kongen. Og det er flere måter å gjøre det. Det som er veldig bra med alle slags Nefertafel, er at alle brikkene, på tvers av alle varianter, de flytter seg som tårnet i sjakk. Horisontalt, loddrett. Superenkelt. Det er det de gjør. Kongen gjør det samme. Det er ikke lov å hoppe. Du kan ikke hoppe over ting. Det bare står akkurat som tårnet i sjakk. Det som er veldig annerledes fra sjakk, i sjakk tar vi sånn. Ikke sant? Vi erstatter. Det skjer ikke i Nefertafel. Vikingene må ha vært veldig pragmatisk, fordi hvis det står sånn, vi tar det sånn kanskje, da står 2 soldater. De står og slåss helt jevnt. For å ta en brikke der, så må vi komme inn med en til, og så vi flankerer, og da kan vi fjerne den. Spesielle ting kan skje da, hvis det står sånn, for eksempel. Da kan han komme inn
og så har vi en dobbeltflankering, så tar vi 2 brikker samtidig. Og det skjer. Men det er sjelden. Så vi har flankering for å ta. I København-regler så gjelder det samme for kongen, i og med at vi kan bruke kongen sånn. Vi kan ta mot kongen, vi kan ta med kongen. Det vil si at den kongen tar brikker på det samme måte som de andre. Legg merke til disse spesielle firkanter. Vi har tronen i midten og de stedene hvor kongen skal komme ut til. Det er spesielle ruter fordi de andre får ikke lov å stoppe på dem. Bare kongen. Så ingen kan stå der i midten. Det er ikke lov. Det er lov å gå igjennom, men ikke stoppe der. Kongen kan stoppe der. Hvis han stopper der, så er det ferdig, fordi han har kommet ut. En viktig ting å si om disse firkantene er at du kan også bruke dem i en tagning, i en flankering. Så for eksempel her kan vi ta den mot den, som om noen står der. Det samme gjelder for de hvite. De kan komme inn og ta sånn. Kongen i København-reglene, kongen er veldig mektig, fordi du kan ikke ta kongen med en vanlig flankeringsmanøvre. Du må ha hele 4 brikker for å ta kongen. Det er han kjempemektig, fordi så klart, hvis det står sånn, og de svarte tenker, ja, vi får kongen neste runde, det er så lett å bare redde ham. Så det gjør det veldig vanskelig å få tak i kongen, men kongen må komme ut til hjørnet for å vinne, og det er ikke så lett heller. Da går vi inn for noen spesielle regler. I sjakk har vi noen spesielle regler, og det samme gjelder København-regler. Det første som er litt kult, det er litt viktig å si at du kan ikke bruke kanten, du kan bruke disse hjørnene, men du kan ikke bruke kanten for å ta mot. Det skjer ikke. Men så ble det oppfunnet en veldig morsom regel som er veldig viking, som heter skjoldvegg. Og det betyr at hvis det står sånn, hvis du har skapt en slags vegg mot de der, og du har en flankering brikke der, du kan komme inn sånn, eller sånn, og fjerne de. Og det er litt morsomt, fordi det kan også gjelde en hel rekke. Skal vi se. Sånn. Så kommer en annen der, og fjerner alle. Ganske sjelden at det blir så stort, men det skjer. Det er litt morsomt at kongen blir ikke tatt på den måten, så klart. Så det er, hvis for eksempel det står sånn, og vi kommer inn der, da står kongen igjen. Det er viktig å se at du kan også bruke hjørnene i en skjoldvegg angrep. Så for eksempel, hvis det står sånn, da kan de svarte komme ned og fjerne de. Det gjelder som en mann. Og da kan du gjøre noe veldig dumt, som jeg har sett en gang. Det kan stå sånn, så kommer de inn og tenker, ja, det var smart, men da kommer kongen ut neste runde, neste trekk. Og det har skjedd. Det var skjoldveggen. Og så er det noen som er ganske morsom, som heter en exit fort, en utgangsslott. Jeg må gi litt bakgrunn til dette. Mens dette spillet ble undersøkt, og vi testet forskjellige regler, så fant vi ut at det var mange forskjellige måter for de hvite å skape en slags slott, slik at kongen var helt trygg. Det vil si at man kunne nekte å spille. Hvis du gjør sånn og sånn, og de to ble tatt kanskje, da kan du bare flytte rundt der, og det ble aldri tatt. Etter hvert så kom vi inn med en regel som også finnes i sjakk, at du kan ikke gjenta brettstillingen mer enn 3 ganger. Og det også hjelper med dette situasjonen her. For eksempel at de truer der, de kommer ut, så må de blokkere. Og så kommer de ut, og så kommer de inn igjen, og så blokkere. Og det blir en
det blir en evig uavgjort situasjon. Så det er ikke lov. Det samme gjelder de slottene. Men siden det var så gøy å bygge de slottene, vi kom på en ting, og det er at du kan bygge en slags utgangsslott. Så du skaper en mulighet for kongen å komme ut på kanten. Det er et eksempel. Og regelen er at kongen må ha kontakt med brettkanten. Kongen må kunne bevege seg, og det slottet der må være helt tett. Det må være umulig å komme inn der. Du ser at det går ikke an å ta den. Det er en eksempel. Her har vi et eksempel til. Han kan bevege seg, kontakt med kanten, og det går ikke an å ødelegge den. Så det er en spesialregel som ikke finnes i historisk nedfødtafel, så klart. Det er viktig å forstå at dette er en modern variant. Det er det. Og det er en kobling av alle de tingene som fungerte best, som var gøy, som fører til en brettspill som har en god startspill, en god midtspill og en god endspill. Og det er det. Og det er faktisk hele spillet. Jeg håper jeg ikke glemt noe veldig viktig. Men jeg tror ikke det. Så det er superlett å lære. Historisk nedfødtafel er enda fortere og lettere å lære. Jeg har lært historisk nedfødtafel til 5-åringer på festivaler, og de sitter der og spiller med en gang. Og de spiller bra. Ja. Det er det man trenger. Ja, spørsmål. Da den sorte blokkerte for kongen, viste den der, du kunne gjenta trekket nede ved hjørnet der. Hvilken da? Da kongen skulle inn i mål nede i høyre hjørne. Der, ja. Ja, og så hadde den sort som blokkerte gang etter gang. Riktig. Ville ikke den sorte da blitt slått ut fordi den blir flankert? Jo, så hvis, ja, ikke sant? Så hvis i den situasjonen så kan man gjøre det. Og det er et viktig poeng. Det er lov og mulig å gå mellom to brikker. Det blir ikke tatt. Det må være en aktiv tagelse, og det samme gjelder hjørnet. Så de kan komme inn der og ikke bli tatt. De må komme ut og inn igjen for å ta deg. Det er et veldig viktig poeng. Det er også et viktig poeng å si at det er bare en av gangen. Bortsett fra skjoldveggen, de kan ikke ta 2 på den måten. Eller 3, ikke sant? Det er ikke Otello. De kan ikke gjøre det. Men den spesielle situasjonen er det der, at man kommer inn og begge blir flankert. Andre spørsmål? Ja, trenger du bare å omlegge kongen på 3 kanter hvis kongen står... Takk. Det er fra at du har, Kim. Skal vi se. Dette også gjelder i historisk nedfødtafel, veldig viktig. Hvis han står på tronen der, så må du omringe med 4 brikker. Okay? Og i København så er det det samme om han står hvor som helst. Men står kongen ved siden av tronen, så holder det med 3. Og det vil jeg tro er i utgangspunkt for å unngå den fram og tilbake greier. Så vi trenger ikke det egentlig lenger, fordi vi ser at du kan ikke gå fram og tilbake. Men den regelen står, fordi den er en original regel. Veldig viktig. Er det noen andre som kan nedfødtafel? som vet at jeg har glemt noe? Hvis kongen står langs ytterveggen da? Ja, sånn. Ok. Har jeg et poeng? Jo, det var 2 regler der. Så, kongen, som sagt, du kan ikke ta brikker mot veggene, og det gjelder kongen også. Men det du kan gjøre, er å forhindre kongen fra å komme ut. Så for eksempel, hvis du klarer å gjete dem som sau, og skape en ring, ikke sant? Så de kommer ikke ut, da har de svarte også vunnet. Fordi den kongen kommer ikke til kanten, det er ikke noe vei ut. Det er viktig å si, og du kan gjøre det på kanten også. Det som er viktig å forstå er at du kan ikke ta kongen sånn. Og det er mange sånne argumenter som går rundt akkurat den problematikken. Det er mange folk som spiller slik at du kan ta kongen hvis han står der. Ikke sant? Så for eksempel, kongen kommer inn der, og så kan de svarte ta ham. Men ikke i Copenhagen Rules. Nei. Hvis det er ikke noen andre spørsmål, så...